Yes, det er jo akkurat den jeg har lett etter. Tusen takk. Da mangler jeg bare. Sikker på hva jeg skal ha med meg. Enn du til mine. Nei, jeg har ikke pakket ennå. Jeg må ned i kjelleren og hente kofferten. Så jeg tenkte jeg skulle gjøre det nå. Blir du med? Ja. Jeg har angst for å bli løftet etter en traumatiserende barndom. Min mor var kjærlig, kanskje litt for kjærlig. Hun ville alltid løfte meg opp og bære meg rundt. Til og med når jeg ble eldre og tyngre, ville hun fortsatt løfte meg. Til slutt veide jeg så mye at hun mistet meg i bakken gjentatt ganger. Mine klassekamerater er klare over min angst og bruker det mot meg. De løfter meg opp med en gang muligheten byr seg. Amy! Jeg skjemmes av min bror og hans familie. Som fosterbarn fikk jeg aldri den kjærligheten og oppmerksomheten Remi fikk. Helt fra barndommen begynte et brennende hat å vokse inn i meg, og jeg ga meg selv et løfte. Et løfte om å løfte han så hardt at neste gang han blir løftet er ned i sin egen grav. Vi er eldre nå. Mormor har fått Alzheimers, og selvfølgelig husker hun
og elsker Remi. Men meg kaller hun for Tom Erik, postmannen. Tom Erik, hva slags navn? Det begynte som en spøk, Jarle. Men nå tar du det for langt. Det er det beste sandwichet jeg har spist i hele mitt liv.